Hvordan det å være her? Det jo alltid gøy. Får du tid til litt fest også? Ja, men nå vet jeg ikke hvor mange ganger jeg har vært her, men jeg har vært her veldig mange ganger altså. Ja. Så jeg nok, hvor lenge har du vært forresten? Mange år? Ja, det 15 år. Ja, det jeg tror nesten jeg har vært her alle ganger. Ja. Blir det bedre og bedre? Alt blir bedre og bedre. Bedre. Det jo ikke sant, vi og blir bedre og bedre. Og tjukkere og tjukkere. Ja, litt tjukkere og tjukkere. Snakk for deg selv da. Men poenget at det blir litt, hele tiden litt annerledes, for det litt større endringer mellom hvert år nå enn det var for 10 år siden. Mm.